Aiden Scouting Network, video scouting and football highlights specialist. Dat is het mogen te vallen. Scouting and football highlights specialist. Silas kommer til å frisk, skudd i mål! Og Steffen Andresen bruker rutinen sin. Flott specialist. Emil Silnes til Maurits Hansen. Nok en gang, Peter Mathias Olsen. Og der har Strømmen... Dette fra Strømmen først da. Vi på 6 meter nå. Kommer igjen avslutning, og så smeller det i nett! Professional highlights. Thank you.
specialist. Professional highlights. Scouting Network.